P13. Dette er P13. Dette er NRK P13. Radioresepsjonen P13. Radioresepsjon NRK P13. Ja, hvorfor sitter vi her og ler her i Absolutt Radioresepsjonen? Vi ler ikke av deg, vi ler med deg. Ja, det vil vi alltid gjøre, kjære lytter. Og håper du er tilfreds med at du i de neste to timene skal få høre noe av det ypperste som er mulig å oppdrive av gammelt radioresepsjon-materiale. Tore Sagen, kommentar. Ja, vær deg selv, 100%, ja. Det er det viktigste. Jeg vil si, prøv å koble Absolutt Radioresepsjon med Absolutt Vodka. Det tror jeg blir en klinkende god blanding. Absolutt. Æsj. Kos deg med RR frem til klokka blir 13. Hva skjedde i løpet av de siste 24 timene? Jeg kan godt begynne å fortelle litt om det. Bare fullføre setningene mine. Eller i løpet av helgen kan vi lov tillate oss nå. Siden det er mandag. Jeg kan godt begynne. Det er fint hvis du rekker opp hånda, Tore, og får ordet. Vær så god, Tore. Jeg har hatt en revolusjon rent søvnmessig og sengemessig. Og det er fordi jeg har kjøpt... Eller jeg har ikke... Jo, jeg har kjøpt en ny pute på IKEA. Og i tillegg... Vi er på radio, Tore Vann! Først og fremst så fant jeg ut at jeg var av den typen som faktisk hadde sesongdyner. Det kom jeg ikke på nå før nå, altså langt ute i juli. Så jeg har byttet til sommerdyne, som er en litt tynnere variant enn den dunvarianten jeg bruker om vinteren. Ja. Paradoksalt nok er den noe tyngre, men samtidig så er den langt ifra så varm som den dunen er. Hvordan er det mulig egentlig? Nei, det forstår jeg ikke helt, men det må være å ha noe med massetettheten å gjøre til stoffet i dynen. Masse. Tetthet. Massetettheten, ja. Og i tillegg så har jeg kjøpt en ny pute som er sånn svai, som et slags åttetall. La meg bare tenke, la meg få bildet i hodet først. Okay. Få ikke noe bildet i hodet, jeg kan forklare litt nærmere. Nei, den er altså firkanta, og så er den mye stivere enn andre puter. Akrobat. En slags nyvinning, det er et syntetisk stoff som er inne i, som lar hodet synke inn i en slags liten... Åja! Har prøvd den, misfornøyd. Du, hvis du har lest bruksavvisningen, så står det at det tar litt tid å vende seg til denne type pute. Du ga det ikke nok tid, sier jeg. Nei, antageligvis har du gitt deg etter en eller to netter, og det er alt for tidlig. Jeg brant ned på sandkantsbollet nå. Det er feil, det. Pokker. Jeg skulle gitt den mer tid. Jeg kjøpte den i fjor, da. Ja. Men er det sånn at det er akkurat som å ligge på kramsnø? Ja. Det er ikke godt. Nei vel? Jeg synes ikke det, da. Nei, men det er jo vær og sin smak. Kanskje du liker nysnø eller skare bedre? Ja. Skare eller nysnø? Jeg kan ikke forskjell, kan ikke forskjell på det. Du må svare, da. Pistol mot tinningen nå. Jeg vet ikke forskjell på skare og nysene. Ja, og jeg er skare. Jeg liker skare best. Bra. Ja, men så bra. Du er fornøyd med alt tippt opp? Ja. Ja. Takk for historien. Bare hyggelig. Det var fin, altså. Bjørte Paul, du har... Det var en bra historie, men nå tror jeg Bjørte skal fortelle noe som er enda mer ekstravagant enn det. Mm. Og du har vært ute og reist i helgen, du, Bjørte. Ja, jeg har vært og reist langt. Helt til Manchester i Storbritannia. Ja, fantastisk. Og jeg var på Old Trafford, fotballstadion til et av verdens største drittlag, Manchester United. Ja, det er det, ja. Unnskyld hvis de tråkker noen som helst der ute på terren der. Det gjør det nok. Det kan hende at du gjør det. Kan hende. Der var det konsert på lørdag aften. Og det store spørsmålet er, hvem var det som spilte der? Det var selveste Genesis. Oi, Phil Collins. Fabelagt. Tony Banks. Bra vissing. Mike Rutherford. Ja. Fantastisk. Det var morsomt. Det var gøy. Det var veldig, veldig gøy. Terningkast. Det var terningkast sterk femmer. Åja, så fikk jeg ikke seks, nei. Hva var det som manglet for å komme helt opp på seksen? Det ble mørkt for sent. Det ble mørkt for sent, ja, så det var, lysshowet som skuffet. Lysshowet skuffet de første par timene. Vår Herre, lysmesteren, han ødela for din opplevelse. Men Vår Herre, han skrur av og på lyset til relativt jevne tider. Mm. Ja, her er det sveier, ja, ikke sant? Dette burde arrangøren ha tenkt på. Så hadde konserten en litt det grannet senere. Kan ikke du fortelle om han som var på do av Gjørte? Jeg synes det var kort når du fortalte det i sted. Ja, det var så. Jeg måtte ned, for jeg har jo, som du vet, jeg har litt slakk blære. Så underveis så måtte jeg ned i kjelleren på Old Trafford, eller hva det heter, og tisse litt grann og kjøpe enda mer øl. Jaha. Og da var det en ungkar som også sto på toalettet ved siden av meg. Og han tenkte... En ungkar også? Nei, en ungkar, tenkte du? Nok en som måtte tisse, men en ungkar. Ja, ungkar. Ja. Som ringte til en dame, og han sa, hva var det han sa? Han sa, "Hello, Mandy. I'm at the Phil Collins concert,
and it's crap. Men han faen trodde det skulle være Phil Collins. Ja, det var det han trodde. Ja, da ble jeg klart å bli skuffet. Ja, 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 men så gøy har vi gjort det. Han spilte masse gamle sanger og masse nye. Spilte det Easy Lover? Nei, spilte ikke Easy Lover. Den med alle presidentene i... Laget de som voksfigurer? Ja, Land of Confusion, den spilte de, ja. Det bra gjort. Mm. Bra gjort. Spilte de Invisible Touch? Ja. Spilte de Mama? Ja. Spilte de Tonight? Den spilte de. Bra. Den liker jeg så godt. Hva med Against All Odds? Det er Phil Collins. Det er Phil Collins. Ja, men det jo samme fyr. Han kan vel sangen. Nei. Han kan sangen, men kan ikke sangen. Resten av gruppa. Nei, okay. Han kan ikke sangen. Tenk, skulle han spilt alle sangene han kunne? Nei, det blir langt så satt. Hang your head down Tom Dooley. Ja. Yes. Personlig har jeg ikke opplevd særlig mye, bortsett fra å skalle hodet mitt i Alf Prøysens plaketten, som henger ved utgangsdøra nede i NRK-inngangen. Nei, da. Jeg hadde min... mitt adgangstegn, mitt adgangskort som man må ta inn til en sånn automat for at døra skal åpne seg. Mm. Hadde den i min brystlomme. Mm. Lente meg ned, skalla huet rett i Alf Prøysen, og så står det under om man borte, så lever den lel. Mitt navn og så blir det kaffe og snitter i pausen. Hører dere helt bakerst. Tusen takk for meg. Foredrag i radioresepsjonen. Foredraget mitt heter Jeff Porcaro og Rosanna. Foredraget mitt skal ta for seg trommegruve i Toto-hitten Rosanna. Jeg skal plukke dette gruvet fra hverandre og så forklare hvordan det bygd opp. Men først litt grann om mannen bak trommene i Rosanna. Jeff Porcaro, født 1. april 1954, sønn av trommeslager Joe Porcaro. Jeff døde 5. august 1992, bare 38 år gammel. Han døde av hjertattack i sin egen hage som følge av allergisk reaksjon på et insektsmiddel. Jeff Porcaro var trommeslager i gruppen Toto, men ved siden av det så var han jo også en ettertraktet sessionmusiker som spilte blant annet med Michael Jackson, Bee Gees, Paul McCartney og så videre, bare for å nevne noen få. Men så til selve trommespillet. Er det noe vi må notere? Ja, du kan notere hvis du vil. Du kan notere, hva heter han? Han heter Jeff Porcaro. Men så til selve trommespillet på låten Rosanna, som ja, jeg vil påstå er selve trommesignaturen til Jeff Porcaro. Denne helt spesielle gruven har jo vært en utfordring og et mål for utallige trommeslagere. I utgangspunktet så er jo riff, eller denne trommegruven en shuffle, men la oss høre aller først litt grann et lydklipp her fra Rosanna med Toto. Ja, det holder det. Vi stopper der. I utgangspunktet så er dette altså en sammensatt gruv. Hvis vi tar og plukker det litt fra hverandre nå, så skal vi høre på det som er på en måte shuffle-delen av denne gruven her. Vær så god, lydeksempel 2. Ja, tusen takk. Denne gruven her var sterkt inspirert av den amerikanske trommeslageren Bernard Purdy, som spilte denne shuffle-gruven her i Steely Dan-låtene Home at Last og Babylon Sisters. Men Jeff Porcaro lot seg også inspirere av Led Zeppelin-trommeslageren John Bonham og hans trommespill i Led Zeppelin-melodien Fool in the Rain. Og den gruven går omtrent som dette. Så gjør altså Jeff Porcaro genistreken. Han slår disse to rytmene sammen, og da får han det til å høre som trent slik ut. Dette er altså den originale trommegruven spilt av Jeff Porcaro, slik den er i Rosanna. Altså disse to gruvene satt sammen. Ja. Det var alt. Takk for oppmerksomheten, og ha en fisefin dag. Hva heter du? Bjarte Kjøstheim. Du var... Det var ganske interessant det der. Jeg må si at det oppfyller flere av kriteriene for et godt foredrag, og jeg synes faktisk at det var imponerende, for jeg kunne ikke så mye om trommespill fra før, men i det jeg hørte det dissekert på den måten, og så satt sammen igjen, synes jeg var fryktelig interessant. Ja, det var spennende. Mm. Og jeg bare tar de kriteriene for et godt foredrag. Det skal være interessant, det skal være engasjerende, det skal tilføre noe nytt, det skal være underholdende, imponerende, og sist men ikke minst, spennstig og sporty. Akkurat på spennstig og sporty, så kanskje det mangler litt grann. For det som går an som man
man ikke har tenkt så mye på, er at det er lov å legge inn vitser også i foredrag. Ja, altså sånne morsomme ting, altså om små trommevitser for eksempel, kunne du hatt her da. Mm. Men jeg synes at jeg ble veldig imponert. Det var ikke noe morsomt i det hele tatt. Nei, men det, det gjør nei. Egentlig ingenting. Nei, nei, nei. Men det var, jeg synes det var veldig imponerende. Terningkast 4. Fy søren, tusen takk. Jeg var, kjent, jeg var litt nervøs, men jeg satt seg mest på at det skulle være interessant. Jeg har ikke avgitt min dom enda. Nei, det har du ikke. Jeg synes det var veldig interessant. Et veldig godt tema, og gøy at du snakker om noe du, som står deg nær. Mm. Men det gikk nok litt for fort for meg. Ja, det gikk litt for fort i svingene. Jeg var livredd for at det skulle være for langt. Mm, det var du. Men det var kjempe... Var jeg livredd eller var for langt? Du var livredd, og det var litt for langt, dessverre. Og litt for fort. Du var berettiget livredd. Ja. Men det var et spennende tema, og hvis folk vil ha dette foredraget, send på mail, så send en e-post til bjarte.tjostheim@nrk.no, og Bjarte vil da sende deg foredraget, sånn at du kan ha alle foredrag der ute, kanskje i morgen kveld. Han vil også sitte der utover ettermiddagen. Svare på spørsmål om Jeff Porcaro. Porcaro. Ja. Absolutt radioresepsjon! En ny samlekassett hver dag! Vi skal til et innslag som Bjarte har stått ansvarlig for. Mm. Ja. Vil du fortelle litt om dette innslaget det som vi skal spille? At vi skal... Jeg blir ferdig med setningen. Altså, når... Fortell litt om innslaget. Vi skal til Bergen. Vi skal... Hvilken bydel? Ulrikken eller Askøy? Ulrikken. Det er ikke de tre guttene i fotofiklerne? Nei. Dette er noen helt andre gutter. Jaha. Driver... Har de vært med i Bukorpset så mange? Jeg har ikke beiling. Dette handler kun om teater og kultur. Mm. Akkurat da, ja. Det er jo biokorps, kanskje. Ja, det er, uansett. Nei, det er ikke kultur. Det er militært. Ok. Uansett, jeg skal ikke si så mye mer. Vi skal møte det påtrengende nudisteateret fra Bergen. Nå, eller? Når det måtte passe. Ta det nå, da. Lykke til. Jeg heter Viggo Mølle, og jeg skuespiller her ved det påtrengende nudisteateret. Ja, og jeg er Palmer Kvikstad, jeg er repertoireansvarlig og skuespiller. Ja, mitt navn er Stian Grue, jeg er skuespiller, ja, men aller mest teatersjef i det påtrengende Nudisteatret. Vi startet Nudisteatret for 3 år siden da vi var hjemme hos Stian en lørdagskveld. Ja, vi satt nakne på Stians kjøkken, og så kom vi... Ja, og det at vi var nakne har ingenting med saken å gjøre. Nei, det var bare tilfeldig. Ja, det var tilfeldig, klart. Ja, det var tilfeldig. Det kunne du bare... I hvert fall, så satt vi da der nakne på Stians kjøkken. Men det har altså ingenting med saken å gjøre at vi var nakne. Og så sier jeg, kom og starte en teatertrupp. Husker dere hvordan dere reagerte? Ja, da vi gikk helt clean kokosbananer. Selvfølgelig, vi ville starte teatertrupp. Ja, vi hoppet og danset nakne av glede rundt omkring på Stians kjøkken. Tenk at vi skulle starte teatertrupp. Ja, det er riktig at vi hoppet glade rundt omkring på mitt kjøkken, men det at vi var nakne var en ren tilfellighet. Ja, det var det. Og så ble det påtrengende nudisteater stiftet, og siden har det bare ballet på seg. Nå kjenner jeg at jeg ble litt skuffet. Jeg håper jeg tar feil, men du mente vel ikke å drive gjøn med testiklene? Åh, jeg tenkte meg ikke om. Nei. Beklager altså, jeg ber om forlatelse. Ja, du får det. Jeg gjør det. Akkurat nå jobber vi med et dukk hjem. Hva er det ekkonet mitt romesterer med der ute? Ingenting. Nå kom ekkoene hjem. Nå nettopp, Thorvald. Halloen! Hvem er så det? Jeg er Krokstad, og jeg må tale tørre forretninger med Eders mann. Noen synes kanskje at vi er litt grann påtrengende i vår teatervirksomhet. Hvem har sagt det? Nei, jeg bare tenkte at... Hvem har sagt det? Teater skal vi ikke påtrengende. Teater skal provosere. Ikke sant, Viggo? Du har så rett, Viggo. Ja, jeg er enig i jeg også, altså. Men jeg tenkte bare at det der at vi er nakne... Slutt nå, Palma. Jeg er så lei det en nakenprat vi da sa her. Ja. Har du ikke forstått at det bare er tilfeldighet at vi er nakne? Ja, det at vi er nakne har ingenting med saken å gjøre. Det er kun tilfeldig. Ja, det er det. Ja, da. Der er det en dame. Ja, det er det. Vi spiller teater. Kom her, kom her. Per, du lyver. Nei, det gjør jeg ikke. Asj, kom deg vekk. Du, jeg tror det blir bedre hvis jeg holder henne ned i nå. Jeg legger meg opp på henne. Asj. Fy, du dør ei. Alt ihop på tøvetant. Det er sant for evig ord. Ja. Ja.
Radioresepsjonen, det er Tore. Heia, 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 på deg, deia, deia, hvem er det som ringer, ringer, det er bare meia, meia. Hallo, Peter. Ja, som du ganske riktig gjettet i min lille telefoniske heia på deia konkurranse, så stemmer det på en prikk. Det er meg, Peter Childcock fra Childcock Merchandising, som telefonerer tjubing. Hallo, hallo. Hallo, hallo til deg, Tore Mannsagen. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter og Maria Childcock, i det siste året i forrige millennium, nemlig 1999. Jeg driver forretninga med positivt årsregnskap sammen med min sudanske følgesvenn gjennom mange, mange år, den sorte og vennlige Louis Samson fra de Svidesletter i Republikken Sudan. Vi tilbyr reklamemateriell og reklameartikler til en billig penge til en rekke fornøyde kunder og foretak, som til eksempel HTH Vindua, Statoil også Hydro, Bråten Safe, rekkeverkprodusenten ikke ramler ned fra verandaen din, Snikkebua Spikk og Tresløydverksted, Fenol Penna og Tusja, Rækefiskalager Rækma, Maksimalbo, populært kalt Maksbo, Rock on Rock reportasjemagasin, Volvat Abortklinikk, Hamkam fotballklubb, Sendrev Metronome, Fujitsu Siemens, seksleketøyprodusenten Gottvundt AS, Matsus, Kråkebolle Nordvest, og den også farmende idolstjerna Christian Stenseng! Så dere har fortsatt idol Christian Stenseng som kunde. Hva er det han pleier å bestille egentlig? Han Christian Stenseng pleier å bestille linjaler med navnet hans på, og ungdomsdildoer med navnet hans på. Ungdomsdildoer, Peter? Ja, det stemmer. Ungdomsdildoene er litt mindre enn vanlig. Jeg kan fortelle at Stenseng egentlig ville bestille barnedildoer, men etikkavdelingen vår satt ned foten. Etikkavdelingen, hva er det? Det er egentlig bare han Louis Samson som setter ned foten. Det var sikkert lurt, dette. Hvorfor er det så godt som hører i dag, Peter? Jo, det skal jeg fortelle deg med den største glede og innlevelse, Tore Mann. For det første så har han nettopp fått en stor kontrakt med den svenske jagerflyprodusenten JAS Gripen. De skal levere 50 000 pannebånd til svenskene med den tøffe påskriften. JAS Gripen, flying so high, king in the sky, look at the fighter jet, it's flying sky high. Så det var litt en kontrakt, Tore Mann, ja. Ja, og for det andre da? Den andre grunnen til at jeg er så oppstemt, lille Tore, er at jeg snakker med min favorittkunde gjennom flere år, nemlig deg, Tore Mannsagen. Ja, ja, men vi har jo aldri kjøpt noe av deg, Peter. Jo, jo, men det er derfor jeg ringer deg, for jeg har god følelsen i dag. Kan jeg tilby radioprogrammet ditt noe artig kapsa med logoen deres på, kanskje? Eller stickers, eller buttons, eller stryke på emblema som fans kan stryke på sitt favorittstøy? Eller hva med en lavajampe, eller en vimpel, eller rumpetaska, rockasakka, tøffe pilotbriller der det står radioresepsjonen i selve glaset, Tore Mann? Ja. Eller Samsnes ungdomsstil du har med RR på kuppen? Eller hva med nekkhengers eller porselenservise? Eller morsom laserpenn? Eller ikke fullt så gode karameller? Der papiret rundt har logoen deres? Eller juksetatueringer i alle regnbundsfarger, Tore Mann? Jeg stopper deg der, Peter, og takker høflig nei også denne gangen. Hva som skal til for at du skal handle merch av meg, Tore Mann? Du er en jævlig forklædning. Nå til og med JAS Gripen handler pannebånd av oss. Kanskje du handler pannebånd av oss, Tore Mann? Nei, vi har altså ikke budsjetter, dessverre. Din kvisling, du brenn i det varmeste helvete, Tore Mann! Peter! Ursäkt, Tore Mann. Jeg beklager for stillelsen og legger på, lurer nu. Ha det bra. Ha det bra. Du får legge på, du, Tore Mann, først. Legg på, du. Nei, legg på, du, nå. Ha det bra. Absolutt radioresepsjonen. Glimrende underholdning. Det stemmer på en priks. NRK P13. Sant, er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Åja! Vi valgte skal jeg begynne å gjøre. Na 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 ra. Na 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 ra. Det er bra tips, altså. Na na na. Tips og triks. Jeg har lyst til at du skal begynne i dag. Jeg burde å velge et av tipsene eller triksene som er høyest på din liste. Ja, dette er skyhøyt oppe på min liste. Det er tips. Mm. Dessverre kommer de fra en anonym. Okay. Det er tips til jenter som trenger sokker. Mm-hmm. For hvis du går på barneavdelingen, så har de ofte der... Hvilken barneavdeling da? Står det tips her? I butikken da? I butikken, ja. Ja. Det er på Hennes og Maurits som står der. Ja, ok. Hennes og Maurits, ja. Det er bare å lese egentlig. Ja, ja, egentlig. Du kan bare lese den som står der. Bruk å gjøre det til din egen tekst. Det er ikke noe særoppgave. Nei. På Hennes og Maurits har de sokker på barneavdelingen helt opp til størrelse 37-39. Og de er ofte 20-40 kroner billigere enn voksensokkene. Det var litt av et... Altså for fattige jentene... Altså for luddere som går og reker ikke ned på... Ikke snakk sånn, ja, de som ikke har så mye penger, de som har masse tatovering i tryen og sånn, tatt en piercing her og der og går, har sånne høye svarte sko. Ja. De fattige jentene. Ja, er det det som er fattige
jenter som ikke finner, for jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med livet mitt, ja. De kan gå og handle sokker på barneavdelingen. Men, jeg tror at det, jeg tror ikke dette gjelder bare henne som Maurits, altså. Jeg tror dette kan du finne i andre butikker også. Altså. Det var derfor du gjorde det til din egen... Jeg prøvde å gjøre det til mitt egen uten stor suksess. Mm. Men jeg så, skulle ikke forundre meg også om dette gjelder, på, gjelder herresokker også. Mm. Men hvilken størrelse har du på sokkene dine, Bjørte? Jeg pleier ofte å bruke på sko. Ja, da har jeg sånn 41-42. Okay. Du har såpass små sko, ja. Mm. Så du kan bruke sokker som 39, liksom? Ja. Du kan i prinsippet gå på barneavdelingen og kjøpe sokker, Bjørte. Jeg kan godt fortelle en kjapp anekdote der, som ikke er så innmari morsom for noen. Men, så interessant, da. Jeg kjøpte fotballstrømper her for noen uker tilbake, og da kjøpte jeg faktisk i størrelse 38, og det fungerer helt utmerket. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gikk du ikke for liksom 44 eller 45, sånn som er din virkelige størrelse? Fordi jeg var på en av Nord-Europas aller største sportsforretninger, nemlig XXL, og de kunne ikke tilby fotballstrømper til voksne den dagen. Den dagen, ja. Det var ikke tilbud i fotballstrømper til voksne dagen. Ja. Det stemmer. Jeg synes det var et godt tips. Har du et der, Tore, som du har lyst til å dele? Jeg vil gjerne få lov å korrigere meg selv fra tidligere. Det er nemlig en revisor som heter Jokke. Han sier at det og hotellopphold for 120 days, som vi snakket om tidligere, det er selvfølgelig, kan man trekke fra på skatten. Selvfølgelig. Hvis de er selvstendig næringsdrivende, og det går man ut fra at de er. Men det, ja, det er det. De er ikke fast ansatt i 120 days. Nei. Det er veldig rart. Ja, er... Nei, jeg har fått fast ansettelse nå i 120 days, så jeg var jo freelancer tidligere. Ja, det er det vanskelig å få sparket da. Ja. Så ok, da, men da vet jeg, altså alle som har lyst til å begynne med band, så du kan være freelancer og trekke fra hotell på skatten. Skal jeg ta et ordentlig tips nå? Ja, er det ikke, nå er det min tur. Åja, for jeg skal egentlig bare korrigere. Ja, men du har på en måte brukt din tid. Ok. Så vi tar runden nå. Jeg har lyst til å ta et fra Tobias Vannmann, født i Frank Strandlis år. Hei, Tobias. Hvis du skal koke pasta, ta varmt vann fra springen i kasserollen. Det korter ned tiden det tar før vannet koker betraktelig, samtidig som du unngår bakterier ifra det varme springvannet, da det allikevel kokes nyttig for folk i tidsklemma. Er ikke det lurt? Jeg har alltid, lurt på det selv. Skal jeg bare ta varmt vann? Og så, men så tenker jeg, det litt uhygienisk. Men det går altså an, altså. Ja, for det ikke en myte det der med at det bakterier og litt sånn at det ikke så rent det varme vannet. Det jo gjennom en lengre prosess. Det skal jo innom varmtvannsberederen blant annet, og der altså, i hvert fall det er mye dritt, altså, gamle leiegård og sånn med gamle beredere. Ja, mye bakterier der, altså. Ja. Men jeg stusser litt over dette med tidsklemma, for jeg trodde ikke den eksisterte lenger, for den har jeg ikke hørt noe om på i hvert fall 2 år. Var det 2006 jeg sist hørte om tidsklemma? Ja, nei, den er tydeligvis tilbake. Den er tilbake igjen, ja. Da kan jeg ta et annet tips, jeg. Er det det du skulle egentlig ta i sted? Ja, overhovedet ikke. Dette her er et ordentlig godt tips fra S.E. Kran. Hei, S.E. Kran. Han skriver, dersom du er mann og må på apoteket for å kjøpe et litt pinlig produkt, for eksempel hemoroidekrem, spør da om den kan brukes av ammende kvinner. Slik kan du unngå å bli pinlig berørt siden det ikke kan være til deg, og selvfølgelig kan alle produkter brukes av ammende. Ja, det var lurt. Det var genialt, da. Det er kjempelurt, da. S.E. Kran sier også at ops kan ikke brukes på herreprodukter, som for eksempel hvis det er noe som heter peniskrem, for eksempel. Ja. For det kan naturlig nok ikke brukes på ammende kvinner, for de har ikke penis i utgangspunktet. Nei, men du kan jo si, kan man også bruke den her på, på vaginas? Ja. Men hva skal kvinner, si som skal, kjøpe et pinlig produkt da, si, hvis de går i apoteket? Kan den brukes på penis, kan man også spørre om. Ja, men rett på penis da. Ja. Kan den brukes rett på penis? Nei, dessverre. Nei, hva er forskjell på penis og rett på penis? Nei, rett på er mye mer direkte. Skal jeg si hva, skal jeg si hva forskjellen er? Ja. Rett, altså, på penis, da tar du det innom fingeren, så på penis, mens rett på penis, da klemmer du fra tuben. Ja, tuben også rett. Ja, ja, nekker også. Innom et fordyrende mellomledd. Ja. Som fingeren er. Ja. Ja, må vi passe oss så vi ikke blir i ordentlig bukseprogram. Ja, det er vel allerede. Ja. Skal jeg ta et tips her, som kommer ifra en som er gift med en dame fra Meksiko. Det er det han har. Hvordan lage ekte Mexican salsa? Tror du dette, kan dette være jøn? Han godt hender dette er jøn, altså. Kok 5-6 chili sammen med 3-4 tomater i cirka 15 minutter, og så putt de i en blender med en klype salt. Ferdig. Men tror du det er salsa? Tror du det er salsa? Ja, jeg tror det. Ja, jeg skal ikke si at det ikke er det, men jeg skal si at du kan få deg en jævla morsom overraskelse i det du bare heller den rett inn i munnen din, så tror jeg det kan bli ganske hot, ja. Man skal ikke helle salsa rett inn i munnen, eller? Nei, men, ja. Det er vel en regel. Det skal alltid være noe som er i mindre tall i forhold til det andre. Det er sammen, for eksempel kjøtt. Jeg blander det med smeltet cheddar, som jeg heller rett inn i munnen. Ja, det kan også være fryktelig smertefullt, faktisk. Ja. Ja, ok, men vær litt forsiktig med det der å koke opp chili og bare helle rett inn i munnen. Ja, ja.
Jeg har her fra Hildegunn 20 som er det høres smart ut dette tipset, og det gjelder intimbarbering. Er underlivet enig? Ja, men det er et hverdagsproblem for mange da. Absolutt. Tips til alle jenter som ønsker å gjøre intimbarberingen lettere samt perfekt. Ta piercing i klitoris. Jaha, hvorfor det? Sett helst i en ring, da får du et godt tak og kommer til overalt. Dessuten så er det jo dødskult, mener Hildegunn 20. Og det, ja, det er veldig klokt da. Det er klokt hvis du vil ha en glatt intimbarbering, men er det egentlig så klokt i det man får infeksjoner og så videre? Nei, jeg vil ikke ha infeksjoner. Det er ikke fisefint på det da, hvor mange infeksjoner er det egentlig som dukker opp i det området der? Jeg hører nesten aldri om det, leser ikke om det i pressen. Absolutt radioresepsjon. NRK P13. Hva er læresetningen vår? Trygt sted å være, et spennende sted å lære, der alle tar ansvar og er på lag. Et skapende radioprogram hver eneste dag. Ja, og vi skal ha den store krydderesten. Salt, salt, pepper, hoff, piffi, kokke, nattviks, knorr. Den store kryddertesten. Testen. Og vi har fått inn mange forslag fra dere lyttere. Kan dere ikke prøve vaniljestang? Det er også et krydder. Og vi ble litt usikre på om vaniljestang faktisk er et krydder eller ikke, men det kommer jo i hvert fall da i en sånn Santa Maria glass som jeg har her. Og har man lyden av noe i studio, så skal man bruke det. Her er det glasset, vaniljestangglasset. Mm. Og vi skal rett og slett teste vaniljestang. Det er veldig rart, for det ligger bare sånn stilk nede der, Tore. Ja, det ser på en måte ut som hvis jeg skulle lage jernbanesviller til modelltoget mitt, så ville jeg brukt vaniljestang. Mm. Hva ville du brukt vaniljestang til, Bjørte? Jeg aner ikke hva jeg ville brukt det til, men jeg synes det ser ut som en sånn en veldig alt for lang eplestilk. Ja, det gjør det! Alt for lang eplestilk, alt for tjukk og ikke minst. Ja, ja, ja. Og den er egentlig ganske guffe når jeg har sett på matlagingsprogrammer, at man tar på en måte den stilken. Nei, hvis du trykker på den, så spruter det sånn ut den. Spjærer, så spjærer man den. Det er med sånn små russisk kaviar. Ja, det gjør det. Bare bittesmå. Ja, det gjør det. Åh, små. Begge giver jeg nå, beklager. Swing! Men det er jo ikke vaniljestang, det er jo mer en sånn vanilje... Stilk. Kvist. Kvist, ja. Liten kvist? Ja. Skal vi putte hele stangen inn i munnen? Ja. Gjør det. Stangen var ikke mye smakig. Den smaker bark, den. Mm. Når det kommer... Men det smaker nydelig vanilje. Ja. Det smaker dritt. Nei, det smaker godt. Det smaker nesten litt sånn fruktnøtt. Ja. Kan du det? Det smaker litt av fruktnøtt. Tore, du satte ikke så stor pris på det. Tore likte ikke vanilje. Nei. Det er rart med det, for du setter jo pris på vanlig vaniljeis og så videre. Ja, men det er nettopp det jeg tenkte. Det her hadde ikke noe med vaniljeis å gjøre det hele tatt. Men det er litt bittert. Ja, men dette her kunne jeg utvalgte som en liten snack. Det er sikkert ikke usunt heller. Det er det verste jeg smakte. Jeg tror at Tore er såpass stor og tøff at dette ble rett og slett et litt for pysete krydder for. Det er for feminint. Ja, det tror jeg. Det er feminint krydder. Ja, det er det. Men vi som er litt eldre enn Tore, vi er ikke redde for å touche bort i våre feminine sider. Harskt, harskt og jævlig var det. Jeg gir terningkast 0. Nei, prosentpoeng antall 0. Jeg tror det må være 1 eller... Jeg har gitt 0 før, og det gikk helt strålende. Det var ikke noe problem. Greit, da får du... Terning. Nei, forresten, jeg gir 1, for det kanskje det kan utfolde på poeng som kan bli... Altså, ikke den retningen jeg vil, hvis jeg gir 0. Hvordan blir det? I 1, du. Jeg gir 1, jeg. Ja, i 1. Jeg gir 1, jeg. Ikke særlig fornøyd, altså. Veldig misfornøyd. Da er det spent. Hva sier den gamle om dette her? Jeg gir faktisk 98. 98? Oi! Det var bra! Jeg synes dessverre det var litt for lite smak. Jeg kunne godt tenke meg mer vanillesmak. Så jeg kan ikke gå noe høyere enn 97. Vi skal teste et helt annet krydder, vi. Ja, er det noen som har foreslått det? Nei, vel. Jeg foreslår det, jeg. Du tok en sjefsavgjørelse? Ja, det lå i hvert fall i krydderesken vår, som vi har i kontorlandskapet. Og det er noe så spesielt som malt nellik, mine damer og herrer. Malt nellik, mine damer og herrer. Ja. Dette er jo da et, for meg, i hvert fall hel nellik, er jo et veldig julekrydder. Man bruker for eksempel det i rødvinstoddy. Hvorfor det? Du, det vet jeg ikke, men det setter nok en slags, ja, ikke en vilt smak, men en litt sånn buskaktig smak på det. Det er altså malt, og det er jo litt spesielt. Det har en sjeldent stram lukt. Det ser ut som et smack. Det ser ut som heroin. Ja, altså den ulovlige varianten av heroin. Ja. Den brune, ekle varianten. Den utblandede varianten. Er dere klare for å kaste en god teskje med dette stoffet i munnen? Ja, men dette tror jeg smaker virkelig drit. Altså. Alt sammen, altså. Alt skal inn. Okay. 1, 2, 3. Nei. Det er farlig, det må være farlig. Det er farlig. Det er farlig, ja. Kan jeg si hva det er? Det smaker farlig. Men det er en blanding av cayenne og kanel. Det smaker kjempefarlig. Det smaker farligere enn heroin. Oppfordres. Ikke gjør det hjemme, eller hva det heter.
Og til alle som under 18, ikke prøv det til meg. Ah, fy, det kan jeg det verste som var. Det må være det verste som var. Det var... Åh, ah, det svir. Det var tenkt som... Så sterkt det var, da. Det var den samme, den kanelen... Jeg blir lam i tunga! Jeg ser stjerner. Det ikke kødd i gang. Jeg ser stjerner. Det var rart, da. Jeg gir det 15%, da. 15%, ja. Okay, fordi det var noe godt der også, eller? Det var spennende. Akkurat, ja. Børte, hva har du lyst til å gi? 9. 9? Jeg gir 72. 72? 72. Det Tore. Hei, Toremann. Det søsteren din som ringer deg. Hallois. Hei, Trudemor. Hvordan går det? Nei, jeg jo sykemeldt, ja, da. Sykemeldt som bare fankeren. Sitter der og røyker opp noen gammel rødprins. Røyker opp? Ja, det begynner å bli gammel og tørre, så det like greit å bli kvitt dem. Jeg snart gjennom den siste kartongen nå, og herregud. Dessuten så kommer Schneider, en kamerat av Ømer, da, med en ny forsyning i morgen, da. Han har en high-ace som han kjører skytteltrafikk mellom Riga og Oslo, så hvis du har hyr på noe alk eller sig eller reseptbelagte apotekvarer, så må du få ut fingeren kjappere enn jeg kan si piercing-ar. Ja, ja, jeg tror det går fint, det, altså. Herregud, Ømer kjøpte noen potenspiller forrige gang Schneider var i byen, da, og det heter Viagran Hard Penis Medicine eller noe sånt, da. Anbefaler ikke, Toremann. Han fikk i hvert fall ikke noe krammere lem av pillene, men han begynte å blø fra endetarmsåpningen, fikk feber og tørre slimhinner, høy puls og lepper digre som bananer. Han svetta som en vannspreder, Toremann. Trodde han skulle ta en drosje ned til legevakta, ja, men han kom hjem etter mange timer, så hadde han ifølge politi, da, løpt om kapp med en flokk enhjørninger på E6-en mot Drammen. Ha, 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 ha! Herregud, det kunne jo vært skikkelig farlig, det der. Ja, det viser hvor viktig det er å lese pakningsvedlegget, det, ja. Ja, ja, det gjør det. Ja, ja. Hett tips, Toremann. Ikke spis kebab i Brugata de nærmeste ukene. Det kjøttet de har der er roadkill av ukjent art, muligens grevling og padde, samt noe storforkjøtt som de gravde ut av noen brandruiner etter en gårdsbrand de kjørte forbi utenfor Karlskrona, da. Som han ligger og mørna på gulvet i high-eisen. Så ikke et kebab i Brugata, Tore. Jeg skjønner. Men du var sykemeldt. Er det noe spesielt, eller? Nei, jeg bare det samme gamle vanlige. Ikke noe bry seg om, da. Ja, det er ryggen, ja. Ja, ja, på papir er det ryggen, Toremann. I virkeligheten så er det bare en velfortjent miniferie, da. Faen heller, vi har et trygdesystem som tar seg av sjuklingen her i landet, men det er bedre enn så, Toremann. Det tar seg av den som ikke gidder å gå på jobben nå. Det er genialt, Tore. Ja, du synes ikke det er litt sånn umoralsk å gå sykemeldt? Jeg tar jo av meg en fremmedarbeider på fulltid, da, så jeg føler at jeg har gjort min skjev, da. Ja, ja, ja. Hva er det du skal for noe i dag, da? Nei, jeg skal bare ned på Volvo til å få noe antibiotika for noe piercing hull. Det har gått verk i magen, da. Så justerer litt på patten i samme slengen, regner med, og tar en utskrapning, tenker jeg, for å være på den sikre siden, da. Og etterpå skal jeg ned på Egon på byporten for å trøste Naima, som ble dumpet av typen sin. Herregud, ass. Forlota til fordel for en 17 år gammel goth-hore fra Ålesund. Så vi skal muntre opp litt, da. Ete så mye pizza vi orker og bestille et par planker med Galliano-shot, så tar han med på kondomeriet og får kjøpt seg nytt stingelutstyr, da. Så det blir en hel aften, regner jeg med. Ja, det blir jo koselig, det, da. Ja, det blir så koselig, både hu og ræva, det at... Ja, så det blir ikke noe taco i dag, da. Kan ikke vi ta det i morgen i stedet, Toremann? Det er samme for meg. Kjøp en pakke kjøttdeig, en 4-pack med Pepsi Max, så tar vi en taco-lunch rett etter sendingen av deg i morgen, Toremann. Det er en date, vet du. Jeg er så glad her, at... Jeg er glad i deg også. Jeg er så glad her, Tore. Jeg er glad i deg også. Ha da. Ha da. Samarbeid med Stand-up Norge og Ringnes presenterer radioresepsjons stand-up spalte. Yeah! Drikk iskald Ringnes lettøl. Ta godt imot dagens første komiker, Steinar Sagen. Steinar! Tusen takk for det. Hallo. Er det noe liv her i dag? Ja! For en gjeng. Dere har hørt sånne filmtrailere, ikke sant? Ja, ja, ja. Det er jo en spesiell fyr som har stemmen på disse filmtrailerne, og han kan gjøre liksom de kjedeligste filmer spennende, da. Two people coming together, Mars and Venus, Norwegian love story. Jeg møtte hans trailermannen, da, han som lager disse trailerne, og jeg lover deg, han snakker sånn i virkeligheten også. Nei. Hello, Steiner, come in here, my name is Don. Og jeg bare, fy faen, han snakker! Akkurat sånn i virkeligheten. Da møtte jeg kona hans da, og hun er bare grisefin dame. Jeg bare tenker på, hvordan er det å ha sex med han trailerfyren liksom? The passion. One way in, one way out. Come on. Og hun bare, bli ferdig, bli ferdig. Coming soon. Jeg må tenke på, hva om de lager en amerikansk versjon av Varg VM-filmen da, med Arnold Schwarzenegger i hovedrollen? One man, one case in rainy Bergen. I don't like the rain, but I have to solve the case.
Varg Veum, the biggest blockbuster in Norway. Arnold Schwarzenegger is Varg Veum. I'm Varg Veum, goddammit. They are horrible. I don't want to go to Fløibanen. Dice Throw 3 in Dagbladet. Dice Throw 2 in Aftenposten. Hva heter du? Steinar-sagen. Tenk dere det, ja. One man, Stoner Sagan, yeah. Takk for meg. Hva heter du? Steinar-sagen. Tusen, tusen takk. Veldig spesielt. Veldig spesielt. Og veldig... Jeg føler jeg... Ja, du har jo stjålt alt materialet fra Pablo Francisco, denne verdenskjente stand-up-komikeren og som jeg har snakket om tidligere også. Hvorfor har du stjålt materialet hans? Hvorfor har du ikke laget egen stand-up? Jeg føler at jeg fornorsket det da. At jeg kanskje er inspirert av Pablo Francisco. Fornorsket det, snakket du engelsk hele tiden? Ja, men de filmtrenerne som han parodier er engelske. Da tenkte jeg, jeg må gjøre de norske. Så du innrømmer at du har stjålt det? Ja, inspirert av Pablo Francisco. For et par uker siden så var jeg inspirert av Eddie Izzard. Ja. Da var jeg inspirert. Jeg hadde bare tok en bitteliten greie og så laget det til mitt. Men du har jo, bare kopiert det. Ja, men jeg kan det jo. Jeg kan jo gjøre sånn der, one man. Ja, det er ikke noe problem for meg. Fordi du kan det, så har du ikke finnet på det. Det var VM-greiene jeg finner på. Ja, det har du finnet på, men det er bare Arnold Schwarzenegger som var VM er ganske gøy. Det er det bare bytt av Steina, du har jo vært stand-up-komiker. Du har gjort stand-up i Norge, i Oslo, tidligere på, for real. Og du kan nesten regne som en slags stand-up-komiker, og så går du hen og så gjør du en sånn... Hvis du legger god vilje til. Ja, vel å merke. Ja. Så gjør du en sånn en blunder. Det var flaut. Terningkast 1. I går så prøvde jeg med de buskreiene. Det var dritflaut. Jeg må snakke om deg selv hele tiden, men det handler om meg. Hva er ikke terningkast, sier du? 3. Nei, det er stjert. Jeg fant på noe selv. Det er så jævlig strenge, ass. Ja, vi er jævlig strenge. One man, one case in rainy Bergen. Det er ferdig. Du har klappet deg ut nå, så det bare sier. Jeg takker for de utrolig positive tilbakemeldingene til min ganske morsomme stand-up, så jeg vet det er morsom. Det var ganske bra, altså. Det er ikke det. Nei, ok. Tusen takk. Ternekast. 1. Faen. 2. Absolutt. Radioresepsjonen. FM-humor i DAB-format. I hele januar. Bare på NRK P13. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Å, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 ra. Na, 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 ra. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Jeg kommer inn mye fint nå, altså. Tusen hjertelig takk for det på forhånd. Tusen hjertelig takk for det på forhånd. Jeg skal ta et tips som har kommet inn fra en jente som heter Martha. Hei, Martha. Hun er 26 år og født i fiskenes tegn. Uten sokkemerker, skriver hun. Ja, men da er hun ukens flørt her i radioresepsjonen. Gratulerer, Martha. Hun skriver: å vaske badet er ofte en ganske guffen opplevelse. Det er riktig. Om du klær av deg og vasker det naken, slipper du å få dovann og andre ulumskheter som trekker inn i klærne dine. Mm. Hun tenker litt sånn som jeg gjør, at dovann trekker inn i klærne. Mm. Og så snart du er ferdig, kan du hoppe rett i nyvasket dusj og klær på deg igjen i rene og innbydende omgivelser. Ja, det der er... jeg tror vi har hatt det en gang før. Ja, vi har hatt alle. Vi har hatt vasking av dusjen, ja. Men ikke hele badet. Nei, man bør være naken når man vasker badet. Det er egentlig det som burde vært regelen, og så burde man... ja, altså... Det er ikke noe galt i å være naken når man vasker andre deler av leiligheten heller, men det er ikke så farlig å få støv på seg. Nei, det er ikke, nei. Da jeg bodde i kollektiv i Ullevålsveien 39, yes. så vi over på en annen leilighet på andre siden av veien, som er det bygget der hvor den kiosken er i første etasje. Ja, den litt stygge bygningen. Ja, litt stygge bygningen der. Og da, jeg husker ikke om det var i fjerde etasje der, så var det en dame som støvsugde leiligheten i bare t-skjorte. Nei, men inn i helvete. Ja, så litt kort t-skjort da, altså topp som det heter på jentespråket. Det er jo noe av det rareste man kan gå i, ja. I hvert fall særlig for menn da, men bedre for kvinner. Ja, vi var jo 4 stykker, vi lagde en plakat med litt store bokstaver, og der det stod, er det greit at vi kikker? Og hun sluttet med det, umiddelbart. Men hvorfor gjorde hun det? Hun har vel et ønske å vise frem, i hvert fall den nederste delen av kroppen sin? Ja, bra, ja. Det er jo deilig å få lufta ut litt, da. Jeg løper jo ofte naken da jeg var liten, på hytta, for eksempel. Ja, og moren min mente at det var fordi da fikk jeg luftet underlivet mitt. Selv følte jeg ikke det var nødvendig. Det er viktig, faktisk. Eller, jeg føler at noen har behov for å lufte underlivet også. Så, eneste gang man har underlivet bart, er jo nesten når man dusjer eller vasker seg. Ja, det er, men jeg minner meg gammelt en gang for noen år siden jeg var på fest hjemme hos Anne Lindmo, da bodde hun nede i Bogstadveien.
Anne og Hasse Lindmo? Ja, det var vel kanskje... Jo, kanskje det var begge to som bodde der, ja. Ja, det var, ja. Jeg var lurt på hvor mange... Var det på fest hos Anne Lindmo? Ja, helt sjukt, helt sjukt. Det var mange år siden, altså. Ja, ja. Men da kikket vi over Bogstadveien, og der så vi en naken dame inne på en leilighet der, ja, ja, som ruslet rundt på kjøkkenet der. Og så gikk det en liten stund, så kom det en naken mann også inn der. Og så det ut som de sto og pratet litt grann sammen, eller det gjorde de jo. Ja, ja. Og så... bang, så slo han henne ned. Nei, men det var da som... Ja, nok henne ned. Så de var nok uenige om noe der i den samtalen da. Så da kanskje hun sa, må jeg være naken hele tiden? Nå klær jeg ja! Meg. Ja! Ja, sånn. Jeg trodde de skulle begynne å pøke. Ja, det vet du hva, det var jo det noen av oss hadde en forhåpning om. Du og Anne håpet at de skulle begynne å pøke. Ja, yes. Jeg tar et tips her fra Klokka. Hei, Klokka. Hei, Klokka. Og det er en dame som heter Camilla, og hun skriver her, hvis dama ligger på fødestuen, og fødselen kommer tregt i gang, eller ikke kommer i gang i det hele tatt, så hjelper det faktisk å stimulere kvinnens bryster, slash brystvorter. Det som skjer er at hormonet oksytocin frigjøres, som stimulerer rier og får livmoren til å trekke seg sammen. Yes. Og hun skriver her som en liten sånn PS, kan tro det var et festlig syn på fødestua, da samtlige av personalene tok i bruk denne alternative metoden da jeg var i praksis. Klokk, klokk, skriver Klokka. Men dette kan jo du benytte deg av når det nærmer seg. Gjett om jeg skal gripe fast i brystvorten og stimulere de under fødselen. Fy klaken. Fy klaken. Du er ikke pø. Jeg kan ta et tips som har kommet inn her. Det er litt sånn greit og røddig tips. Ikke noe kødd eller jøn. Nei, nei, nei. Og det er fra Mikael. Hei, Mikael. Hei, Mikael. Han skriver, hvis du melder deg inn i Norges Jeger- og Fiskeforbund, så sparer du 15% på bilforsikring i IF. Okay. Men nå koster det 290 kroner å være med i Norges Jeger- og Fiskeforbund. Men det er greit å ha med seg hvis man først må være med. Ja, det er rett og slett et straightforward tips. Ne? Det må jo være lov innimellom. Mm-hmm. Bjørte, har du en til? Ja, jeg tror vi skal ikke musikalt pause. Nei, på ingen måte noen musikalske pause. Ok, her kommer et fra Aina B. Hei, Aina. Aina B. Trenger du å stryke slips eller stoffbelter? Bruk en rettetang som er til håret. Da slipper du å dra frem brett og stryke jern. Yes, er det ikke gruelig varmt, det rettetang-instrumentet? Det virker så gruelig varmt. Det kan godt være. Kanskje du kan stille det på 1, 2, 3, liksom forskjellig varme. 1, 2, 3, ikke trinnløst. Men hvis man er flink å rulle slipsene sine fint sammen etter bruk, så trenger man jo ikke å stryke slipsene sine heller. Ta gjerne en strikk rundt også. Oh, ja, en løs strikk, altså bare sånn at det holder seg på plass. Har alle slipsene sine ruller? Jeg har de hengende, sånn. Ja, det kan du. Ja, det er jo ikke dumt. Ja, nei, det er veldig lurt. Ja, det er rulle og rulle. Det gidder ikke jeg. Det ruller og ruller, jeg. Du ruller. Har du walk-in-klosset, du? Nei. Nei, det er ikke walk-in-klosset. Hva er det for noe? Du sa walk-in. Okay. Walk-in-klosset. Nei, jeg vet at dette er walk-in. Altså, ja. Mm. Ja. Nei, det er så. Du har ikke det. Ønsker jeg meg. Ja, jeg også. Ja, det er drømmen. På navndagen min ønsker jeg meg det. Radioresepsjonen, det er Steinar. Hei, Steinar. Det er Superporn som linger. Jeg linger fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Hei, Superporn. Du husker jeg driver thai-restaurant etter bokklubb-metode? Ja, jeg husker det, Superporn. Så vil du avbestille 2 vårlulle, 2 satay-kylling og 3 innbakskampi søtt chili-saus. Ja, for jeg tror jeg skal spise kantinedag, ja. Eller byssa, som vi kaller det her, da. Hvis du vet hva byssa er, da. Jeg vet hva byssa er. Jeg var kokket på en stor skute utenfor Koh Samui på begynnelsen av 80-tallet. Jeg lagde jeg vårlulle og suger mannskap hver dag. En suger jobb, 200 baht. En vårlulle, 250 baht. Det må ha vært en grusom tid for deg, Superporn. Overhovedet ikke, Steiner. I Thailand å suge er det samme som å hilse med eller mindre. Akkurat som i Frankrike man kysser kinn eller Norge man tar hverandre i hånda. Mm. Så det å suge noen i Thailand er det samme som å håndhilse i Norge? Ja. Men man tar jo ikke betalt når man håndhilser på noen i Norge. Ikke? Nei, det er veldig uvanlig i så fall. Annen kultur, Steiner. Yes. Vil du gifte deg med meg, Steiner? Nei, dessverre. Jeg vil nok ikke det i dag, eller Superporn. Hvorfor ikke? Du vet, jeg blir god kone for deg. Lage vårlulle, gi thai-massasje, suge, vaske, lytte, ikke blande meg inn i din business. Jeg blir slags silent partner for deg. Ja, det er vel ikke helt sånn type forhold jeg har sett for meg, da. Er du feminist? Det er det mannfolk må ta respekt tilbake, vise at kvinner bare er et verktøy for å ta vare på familie og le, produsere eller suge og lære vårlulle. Ja, nå synes jeg du er veldig reaksjonær, Superporn. Du fornærmer meg, moderne mann. Jeg øker din Thailand-landbestilling, så nå må du avbestille 2 vårlulle, 2 satay-kylling, 3 innbakskampi, søt chili-saus og 2 klebekake. Ja, greit, Superporn. Du får bare holde på med dine ting. Og så skriver jeg på Facebook at jeg suger deg i Flognerparken for 200 kroner. Nei, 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 Superporn, nei, ikke... Absolutt radioresepsjonen. En ny samlekassett hver dag. Bare
på NRK P13. Postkasse her. Radioresepsjons postkasse her. Postkasse her. Postkasse her. Postkasse her. Radioresepsjons postkasse her. Yes. Velkommen. Takk. Rune Nomeland spør Hei Rune. Til Bjørte, har du bodd i Flekkefjord? Nei, jeg har ikke bodd i Flekkefjord, for jeg ble jo igjen på Randaberg når min mor og far flyttet til, og min yngste søster flyttet til Flekkefjord. Så jeg har bare vært der nede i helger og sånn, og gått ut på hotell. Det er sånn et utested i kjelleren på hotellet. Han har sikkert sett deg i Flekkefjord og tenkt, han frekventerer hotellkjelleren her hele tiden. Han må jo bo her. Og så benytter anledningen til å spørre rett ut her i vårt direkte program Radioresepsjonen. Jeg har et spørsmål, jeg. Kjør på. Hegemor stiller et spørsmål. Hei, Hegemor. Hei, Hegemor. Hun lurer på om den sangen vi synger helt i starten på sendingen, om den synges live hver eneste dag, eller om det et opptak. Mm. Hva, skal vi si noe om det? Eller skal vi bevare mysteriet rundt det? Eller? Jeg vet ikke. Nei. Jeg tenker på mysteriet deg, først og fremst. Hva vil du si om det? Jeg synes vi kan være åpne og ærlige på det. Jeg synes også det. Vær så god. Ja. Du kan ta det ut, Tore. Nei, ta det. Bjørte. Vi synger live, direkte, hver eneste dag. Det aldri opptak. Nei. Bortsett fra torsdager, da det opptak. Det ikke riktig. Hvis vi synger starten på sendingen på lørdagen, da det opptak. Okay, men sånn, ellers okay. Er det alltid live. Ja. Du har fått et spørsmål til, der du Bjørte, som du gjerne lyst til å si. Ja, det Vidar som spør nå. Hei, Vidar. Hei, Vidar. Han spør om vi noen gang får kaste noe av det vi lager om at vi, er det sketsjer og ting som vi ikke bruker i sendingen. Mm. Og det, der må vi vel svare ja. Ja. Det er det i aller høyeste grad, for vi lagde en bank med forskjellige spalter og innslag før vi begynte med radioresepsjonen, og noen av dem måtte vi jo kaste, men vi lagde allikevel av kjenningsmelodiene. Mm. Og tenkte vi skulle høre noen av de. Mm. Vi kan jo begynne med den spalten som jeg fant på egentlig, mm. Hvor det var å ha en lettfattet debatt rundt litt alvorlige ting. Ja. Og sånn høres kjenningsmelodien ut. Lett på sak! Søsteren min spontanabortert. Ja, jeg fikk testikkelkreft da jeg var 19 år. Ok, vi skal høre litt mer musikk. Jo, jeg har ligget med faren min. Ja. Radioresepsjonen debatterer alvorlige temaer med en klype salt. Abort, anoreksi, terrorinsest, pedofili, kjønnslemlesting, voldtekt, misbruk, global oppvarming, mord, kreft, AIDS. Lett på sak. Radioresepsjonens lettbeinte diskusjonsforum. Vi fant vel ut at det ble ikke så veldig sånn, selv om man snakket lettbeint og oppførte seg lettbeint, så er jo temaene litt for alvorlig til at det kunne bli god radio av det. Så vi kuttet denne spalten før den kom på lufta. Paradokset ble egentlig alt for stort her. Ja. Letthet og alvorlige saker. Ikke sant. Men vi var inne på noe for at kanalledelsen i P3 ville at vår program skulle være evig aktuelt, og alle temaer her var jo evig aktuelle. Mm. Men det funker ikke likevel. Nei. Vi hadde også på gang et lite kurs. Vi kan kanskje høre kjenningsmelodien på det kurset. Mm. Lær deg å spille trommer med radioresepsjonen. Jazz, fusion, rhythm and blues, rock, pop, anal. Dette og mye mer kan du lære i radioresepsjons trommekurs. Meld deg på nå. Send mail til rr@nrk.no. Skriv naken i emnefeltet. Ha det! Noe av problemet her var jo at det, i hvert fall i kjenningsmelodien, høres som det blander litt, for du plutselig så sier du, lær å spille trommer, jazz, fusion, og så sier du plutselig anal, ja. Og send merk konflikten naken, eller emnefeltet naken. Ja. Hvorfor det? Jeg hadde vel en eller annen slags kryssing av trommer og kunst generelt. Så anal kommer ikke så godt fram fra kjenningsmelodien. Nei, altså, da ville jeg heller sagt atelier. Ja. Atelier, pensel, skulptur, Vigeland. Papir. Ja, ikke sant, papir. Mm. Når du tenker på kunst generelt, så tenker du anal. Ja. Det synes jeg det er et interessant studium i seg selv. Ja, det må jo nesten stå for min regning. Det får du nesten gjøre. Mm, ja. Skal vi høre en spalte til som aldri kom på lufta? Ja, det kan vi gjøre. Ja. Simone. Lapskaus. Kim. Kjøttdeig med ketchup. Johnny. Fårikål. Radioresepsjons kombinerte middags- og D-sound-spalte. Og
her hadde vi faktisk preprodusert mange, mange ting, ja. Der vi hadde faktisk med alle folka fra D-Sound. Mm. Men det viste seg at det var ikke et marked for en sånn type spalte. Det ble for komplisert. Vi hadde jo en idé om at vi har jo bare en time sendetid. Mm. Hvis vi skal få plass til alt det vi har av ideer, så må vi slå sammen spalter. Vi hadde middagsspalte og D-Sound-spalte. Vi ville slå det sammen. Mm. Funker ikke. Nei. En spalte jeg er glad for at vi har beholdt er radioresepsjonens postkasse. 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 Absolutt radioresepsjonen. FM-humor i DAB-format i hele januar. Bare på NRK P13. Jeg begynner, jeg gutter, jeg er ikke det, jeg vet da. Øyvind på 21 år har sendt oss en one-liner som jeg tror kanskje han har finnet på selv, det, og det setter jeg ekstremt stor pris på. Bare si en ting til Øyvind, at det lønner seg å organisere seg i et one-liner-verksted, ja. For da kan du få det du har krav på. Mm, og, ikke sant, du har rettigheter. Mm. Men det er altså, hvis man bare er en person da, så kan man også bare late som man har et eget one-liner-verksted. Man kan jo ha det også som en person. Ja, ja, ja. Hei, Øyvind. Vet du hva nordmannen sa når han tittet ned i Sahara-ørkenen fra flyet? Den har jeg ikke hørt før. Nei. Her må det være glatt! Det ville ikke en fra Sahara sagt, vet du. For han er ikke vant til å strø og sånn, han. Det beklager jeg at jeg forklarte det. Det er dumt når du gjør det. Ja, veldig dumt. Akkurat det var dumt. Jeg skal ta en som er fra Hilde, jeg. Hei, Hilde. Hun er vannmann. Paradoksalt nok, kan man vel si. Morsomt. Men i hvert fall heller ikke organisert. Jeg anbefaler å organisere deg. Du har rettigheter. Mm. Vet du hvorfor blondinene har én hjernecelle mer enn hesten? Mm, hester da, generelt. Ja, nå snakker vi om liksom hesten som... Greit, sorry, ja. Unnskyld. For at de ikke skal drite i 17. mai-toget. Ja, det er lurt. Ja, det er lurt, ja. Du kunne ha to hjerneceller da, hvis det er en hjernecelle på hver egenskap. Ja, for det virker, for da, det virker som den går nakne blondiner i... Altså, hester er jo nakne, hva er det for sånn? Så to hjerneceller mer da, for de skal være nakne og drite i 17. mai-toget. Det er jo trist, for eksempel på barselavdelingen, så tester man kanskje barnene for deres intelligens, og så forteller man moren, beklager, men barnet ditt kommer til å drite i 17. mai-toget. Det er veldig, veldig trist å høre. Og da snakker vi ikke om å skippe 17. mai-toget, men snakke om faktisk å bæsje midt på gårdagen. Eller andre steder. Det er tydelig at det går ikke an å læres opp til å ikke gjøre heller. Nå kommer morsagen til å bli litt grann irritert, for at nå er det lite one-liner her. Vi snakker alt for mye mellom. Ja. Her kommer det inn fra Mari. Hun har innmari bra one-liner. One-spaltebyrå. Og her er hennes one-liner. Hvilken filmstjerne er det som ikke bryr seg? Det er vel flere, det. Det var den jeg haka det. Ja, du, jeg har ikke den der, men det er greit han. Si svar. Nei, ta det, ta det en gang til, og så tar du det helt straight okay. forward. Hvilken filmstjerne er det som ikke bryr seg? Jeg vet ikke. Brad Pitt. Jeg skjønner at du haka den av, altså. Ja, den har jeg haka, for den synes jeg var så god. Ja, en av mine favoritter i dag. Jeg tar en fra Marius soloprosjekt og barnemishandleri. Hallo. Det var sikkert bare et tullenavn. Jeg håper det. Håpe det. Ja. Hvilken ost er farligst? Spør han. Med mest fett i, tenker jeg. Blå Castello, kanskje? Ja, for den har over 40% fett. Ja. Nei, det er ikke riktig. Det er en ost som er mye farligere enn det. Og det er røykosten! Jeg skal ta en fra Dallas Jomfru. Hei, Dallas. Hallo. Ja. Hei til deg. Vedkommende skriver, toppen av latskap. Konemishandleren som går på krisesenteret og finner en ferdigbanka kone! Den er gøyal for alle som ikke har opplevd konemishandleri, eller har nære familiemedlemmer som har opplevd konemishandleri. Ja. For alle de andre, eller som ikke har empati for det. Jeg vil bare si at jeg snakker på vegne av mishandlede menn, som det faktisk finnes flere enn man kanskje skulle tro, og da synes jeg det er viktig å ta igjen. Ja, men det er ikke morsomt å ta igjen på denne måten. Jeg mener, det er harmløst, det er bare en vits. Det er bare en vits. Jeg skal ikke si hva du skal gjøre, Steiner, men hadde jeg vært deg, så hadde jeg sendt han rett opp til Kringkastingsrådet. Ikke via Marius eller Håkon eller noe, bare rett opp til Kringkastingsrådet. Vi får se hva vi gjør etter sending. Men jeg synes jo, altså... Ja, hva jeg synes er egentlig likegyldig. Det her var stygg, og det tenker vi litt over, og tar det til oss. Jeg tror vi tenkte over. Jeg sier bare til mishandlede menn der ute, ta igjen. Ikke ta igjen, mishandlede menn. Jeg tar en her ifra Anders. Han er tiger, født i dragens år. Hei, Anders. Hvilken hund er den beste bonden?
Det må bare være. Dette er en landbruksliner. Jeg tror det. Nei, si det du burde. Hva sier du, Steiner? Nei, si det du. Potetsetteren. Nei. Hørte om stolen som fikk seg en overdose krakka? Det var fra Torkjell Jensen. Han er trøtt og 24 år. Ja, det var kjempegod. Jeg skal ta en frekk liner. Det er bare en liten teaser til hva som skal skje. Jeg skal ta en engelsk en snart. Er det reklam for fremtiden? Ja, det er reklam for fremtiden. Jeg skal ta en som er fra Kverneland, en smie. Hei, Kverneland. Hva kalles det egentlig når du har sex med eksen? Eksen? Ja. Nei, jeg vet ikke. Nei, det kalles jo å ta ut feriepengene, det. For det har du krav på. Ja. Ekser som driver å ligge med hverandre, altså, jeg skjønner ikke. Nei, jeg skjønner ikke. Gjorde du ikke slutt da? Jeg skjønner ikke. Er det du nå, Bjørte, eller skal jeg ta en engelsk nå? Ta en engelsk. Jeg tar en engelsk. Dette er fra mann, vekt tigerens år. We were so poor, we could eat... Unnskyld. Jeg må øve meg litt først. We were so poor, we would eat beans for breakfast, water for lunch, and then we'd swell up for dinner. Funker, det er egentlig ikke så morsomt, det funker så bra på engelsk. Ja, ja, ja. Denne kommer... Ja. Her kommer den fra Jørgen. Nå prøver vi bare å le når det skal være morsomt, og ikke hele tiden. Det, er det greit? Det hakker veldig i språket ditt når du ler og snakker. Hakker, ja, jeg beklager hakkingen. Det hakker allerede i språket ditt. Ja. Det er utgangspunkt, det takket du spør. Jeg er snart ferdig nå. Her kommer det inn fra Jørgen, han er skytt, født i elgens år. Hei, Jørgen. Hørte jeg? Ikke se sånn på meg. Nå hakker det. Ja, beklager. Hvilken dag er emoenes og selvskadernes nasjonaldag? Jeg vet ikke. 17. mai, jeg vet ikke. Nei, det er skjærtorsdag, selvfølgelig. Så klart. Da tar jeg en fra, nå merker jeg vi snart ferdig. Ja. Det er fra den onde postmannen, hei, født i Kveitas år. Vi er så fjolde nå. Noen ganger er jo navnet på verkstedene nesten morsommere enn selve morgendagen. Ja, ikke den her da, det er ikke tilfellet her. Kveite, det er det samme som hellefisk, eller tar jeg feil da? Det er kanskje ikke så viktig i den sammenhengen. Jeg er usikker. Jeg er usikker. Hvilken hund er mest aktuell for tiden? Nei, det vet jeg ikke. Dagsaktuell. Søt avrunding, det. Søt avrunding. Og det er på en måte, hva heter det, når man, altså, når man gjør det på slutten, så tenker de, ja, det var veldig søtt alt det har sagt. Ja, det heter, akkurat hva det heter, det vet jeg ikke. Det er, når man gjør noe søtt på slutten, så blir det alt. Det er ønsket. Ønsket. Nei, du skjønner hva jeg mener, sånn ønsket formidling. Ønsket formidling. Ja, men vi godtar det. Den ønskede formidlingen i dag var at det var koselig og søtt, ja. Ja. Dette er NRK P13. NRK P13. NRK P13. NRK P13. NRK P13. NRK P13. NRK P13.